Hvem skal du gå nå? Ingen menneske i verden kan hjertet ditt forstå. Du har leidet hele livet, søkt alt du trodde på. Ingen skjønte dine sorger, din smerte og din kamp. Hvor er meningen med livet og gleden som forsvant? Hvem kan elske deg for evigt når alle andre går? Dine spørsmål er så mange, hvor skal du svare for? I'm here.